på Østjyllandskysten finner du Danmarks kulturelle hjerte, Aarhus. Når du utforsker Aarhus, kan du ikke gå glipp av latinekvarteret. Navnet kommer fra 1960-tallet, da danske arkitekter restaurerte bydelen, med inspirasjon fra La Rive-Gauchet i Paris. I dag er bydelen kjent for sin charmerende og pulserende atmosfære. Et perfekt sted for å ta en pause og møte lokalbefolkningen på en av de beste kaféene og konditoriene i Aarhus, Latinvibber midt i Danmark. Hvorfor ikke?